Hei sånn folkens, velkommen tilbake igjen til Euro Truck Simulator. Tenkte vi skulle avslutte veka her nå med å kjøre litt videre mot Finland. Så vi tar hiver oss i bilen vi. Kjem oss og går det. I dag tenkte jeg også at jeg skal prøve å få snakke litt om egentlig alt som har skjedd etter ferien. Jeg har følt at jeg har ikke helt hatt kontrollen over hva som har blitt lagt ut, og jeg vet jeg har lagt ut veldig masse crash landings. Grunnen til det er selvfølgelig det at crash landings har vært veldig enkelt spilt inn egentlig, og jeg liker veldig godt å spille Minecraft, og jeg håper dere liker å se Minecraft også. Og Crash Landings er egentlig en ganske artig mod, synes jeg, eller pakke, eller hva du nå skal kalle det. Men i alle fall, etter ferien så har det egentlig skjedd veldig, veldig masse i livet mitt, sånn sett. Så det har vært litt hektisk rundt meg. Det er egentlig grunnen til at det har vært litt sånn sporadisk. Det har ikke vært sånn, ok, den dagen så er det Euro Truck Simulator, den dagen så er det Farming Simulator, og den dagen så er det Minecraft. I stedet for så har det vært veldig masse Minecraft, så har det vært litt Farming Simulator innimellom, og litt Euro Truck Simulator innimellom og sånne ting. Det er rett og slett fordi at jeg har ikke hatt tid egentlig til å sette meg ned og spille inn til dere. Men jeg har gjort det for det. Så jeg har faktisk satt oppe ganske lenge om nettene før å få spilt inn episode til dere. Og det er rett og slett på det at jeg setter sånn pris på at dere faktisk gidder å se på mine sine filmer eller videoer. Så sier dere ikke backa ut på meg, for å si det sånn, så har ikke jeg tenkt å backa ut på dere heller. Men ja, det var jo litt sånn, ja, sentimentale greier. Men det er faktisk, det er fakta, enkelt og rett. Men som sagt så har jeg hatt veldig, veldig masse som har skjedd. Jeg har ikke lyst til å snakke om alt greiene. Det er ikke noe sånn spesielt sånn sett, men ja, det har vært litt, det har blitt litt mer, jeg måtte tatt litt mer tak, for å si det sånn, i både husarbeid og jobbing og ja, gudene vet hva. Så derfor har det rett og slett blitt til at jeg har ikke helt tatt kontrollen, og jeg har heller ingen buffer lenger i forhold til å ha filmer liggende som jeg bare kan fyre ut til dere hvis jeg er syk en dag, eller hvis jeg ikke får spilt inn en dag og sånne ting. Så dere har sikkert merket at det er noen dager så har ikke det kommet noen videoer, og da har det nok, da er det det som har vært problemet. Jeg har rett og slett ikke hatt tid til å spille inn videoer, eller jeg har vært syk for eksempel og sånne ting, og jeg har ikke rett og slett ikke følt for å spille inn videoer på grunn av at jeg har vært litt dårlig. Så der har dere den unnskyldninga, sånn sett. Ellers så prøver jeg å få tid til å spille inn, jeg har jo sagt at jeg skal spille med fans på Farming Simulator. Jeg har prøvd å få til å spille inn med en av fansene. Det er han som sendte inn først faktisk av alle. Han har vært veldig tålmodig, det må jeg si. Så jeg håper at jeg kanskje skal få tid nå i helga, eventuelt etter helga en gang, og få spilt inn en episode med han, sånn at vi kan begynne med det. For nå kommer jo også snart Farming Simulator 2015. Men jeg merker det at jeg må nok mest sannsynlig spille litt 2013 med dere også, siden det har blitt litt kluss i sakene. Det var kanskje litt teit av meg rett og slett å si til dere at jeg kunne spille med dere når jeg rett og slett ikke har hatt tid. Men det er veldig masse som har dukket opp som jeg egentlig ikke kunne ha regnet med i det hele tatt. Så jeg prøver mitt beste. Men jeg skal få prøve å gå igjennom i hvert fall en god del av dere som har sendt inn og få spilt inn en episode.
Så jeg har fått laget til en server, sånn at jeg har i hvert fall det i forhold til å kunne spille inn i lag med dere. For jeg prøvde å... Vi satt oss ned, jeg og så han som jeg skal spille med. Men både jeg har dårlig linje, og han hadde vist ganske dårlig linje, så når jeg startet et spill, så fikk ikke han koblet seg til, rett og slett. Da. Så jeg har fått satt opp en server, så jeg håper den skal fungere, men det er bare plass til to stykk per gang. Så derfor blir det bare, au, blir det bare meg og han som kommer til å spille den gangen, der i hvert fall. Her har vi en advarsel. Besøk verst, det står det faktisk i displayet. Artig. Nå skal vi ta oss og besøke et verksted når vi nærmer oss til et verksted. Vi skal ta oss og besøke verkstedet her i Oslo, vi tenker jeg, når vi kommer ned dit. Men ja. Så det er i hvert fall... planene mine er i hvert fall at jeg skal få spilt inn i lag med dere. Jeg håper dere ikke føler at jeg har rett og slett forlatt dere helt i forhold til den biten der. Det er rett og slett bare ting i livet som må prioriteres framfor det å spille med dere og egentlig spille generelt. Så ja, sånn er det. Ellers har jeg det veldig bra. Vi er en liten familie, sånn sett. William har det bra. Til sydenlatende har han hatt noen virusinfeksjoner og sånn. Det er jo kanskje litt av grunnen til at jeg har måttet tatt litt mer tak, for han har vært veldig masse syk og hjemme fra barnehagen. Selv om du skulle ikke tro han var syk, for energinivået hans er på topp. Så han har begynt å krype og opp og ned fra sofaen. Og ja, han har ikke begynt å gå skikkelig enda. Selv om han er 14 måneder, men han har hatt en del øreinfeksjoner og sånne ting, og det er en ting som kan sette en stopper for både det med balansen og det å snakke, faktisk. Men uansett, Albert Einstein snakket ikke før han var nesten 4, så vi får se hvor glup han guttungen min blir. Masse å tenke på, sikkert. Det var vel det kona mi sa når jeg sa det, at Albert Einstein ikke snakket før han var nesten 4. Og det kan være hun har rett i. Så vi får se. Men i alle fall, han har en stor trivast, William altså, ikke Albert Einstein, han er jo død. Så jeg tror ikke han trivast så veldig godt. Men William har det bra. Jeg har det bra, min fru har det bra. Selv om hun er sykemeldt akkurat nå, med litt... greier, men ellers er det bra sånn sett. Så ja, det er bare litt masse, det eneste det. Jobben har absolutt tatt en del, i hvert fall nå de siste vekene. Men det også har egentlig vært veldig greit, for noe av det kjedeligeste som finnes, det er faktisk å fare på jobb og ikke ha noen ting å gjøre på. Klart det er faktisk å krasje. Ja, vi fikk ikke noen skade, sånn sett. Men ja, sitte på jobb, ikke ha noen ting å gjøre på. Forferdelig. Så, sånn sett har det egentlig vært greit de siste vekene. Vi har hatt masse å gjøre på. En del overtid, og selvfølgelig det også er jo alltid gøy. Penger rett i kassa. Så, ja. Og så skal vi selge. Selge hus. Det også har, eller vi skal ha takst på huset nå, så rydding og stå i og tjo og hei og hopps og så. Så vi har hatt masse å gjøre på. Ellers vet jeg egentlig ikke, jo, The Sims 4. Jeg har kjøpt spillet, eller jeg har fått spillet. Så jeg lurer på å kanskje starte en serie der, men jeg må bare se om jeg får tid på det. Jeg har også et annet spill som jeg har litt lyst til å lage litt video av. Og det er rett og slett Stronghold Crusader 2.
om det er noen av dere som har hørt om det og har lyst å se det, så gi meg en heads up, for jeg kunne tenkt meg å spille det i hvert fall. Hva dere har lyst, det må dere nesten svare på. Skal vi se, hva kan vi reparere her? Vi har reparasjon der. Det blir et helsike å komme seg dit. Så må vi kjøre bort her, vi tror jeg. Ja, vi må rett frem. For vi må få fiksa denne bilen, og vi bør egentlig sove også, sånn sett. Ja, 1149... 24 timer. Vi skal være der om 43 timer. Ja. Jeg tror vi skal klare å få det til. Jeg tror jeg må kjøre beint fram her også. Eller gjør jeg fullstendig pokker, jeg kjører feil nå. Jeg... Ja, jeg kan kjøre her i rundkjøringen, tror jeg. Skal vi se... Hvis jeg nå legger meg her, så må jeg legge meg ned her borte. Så skal vi mot Kristiansand og Hønefoss. Skal vi se. Konsentrere meg. Men ja, Sims 4, eller Crusader, Stronghold Crusader 2. Stronghold er faktisk et spill som jeg har spilt ganske masse av i oppveksten. Spilt enan, altså vanlig Stronghold. Spilt toan, har vel faktisk, jeg lurer på om jeg er trean jeg har på Steam. Og så har jeg Stronghold Kingdom. Det har jeg ikke spilt så mye på, for det føler jeg er litt mer sånn, ja, det er sånn online greier, det funker ikke helt for min del akkurat det. Og så kjøpte jeg meg Crusader 2 nå, for jeg har vært litt fan av de spillene. Så vi får se. Jeg kommer i hvert fall til å spille det singleplayer, men hvis dere har lyst til å se det, så må dere bare si for oss, så kan jeg ta oss og lage en serie. Det er i hvert fall spillet jeg liker veldig godt. Sims, jeg har spilt Sims litt, men jeg føler det er litt, det er ikke helt min stil spill, sånn sett. Men vil dere se meg spille det, så skal dere få se meg spille det. Det lover jeg. Og jeg lurer faktisk på om jeg skal kjøre. Nei, ikke si at jeg ikke kommer ned herifra heller da. Seriøst? Jeg må rygge, jeg må rygge. Det er ikke bra, det er ikke bra. Der kommer bil bak. Skal vi se hvis jeg legger meg over her nå. Kjør opp her. Og jeg tror det gikk. Uten å krasje. Nice! Men ja, jeg har fått kjøpt meg et annet webkamera. Jeg merker at jeg gir ikke å kjøre webkamera på dette spillet her. Og egentlig nå i sommer så skal dere være glad for at jeg ikke har kjørt webkamera, siden jeg har mest sannsynlig satt i bare overkropp og... Ja, nå skal jeg ikke si at dere jentene som ser på ikke ville ha sett det, men... Jeg har i hvert fall satt i bare overkropp for her hvor det er uhyre varmt oppe på det loftet som jeg sitter og spiller inn. Så jeg er bare glad for at PC-en min ikke har brent opp i løpet av sommeren. Men, jeg tenker at jeg skal ta og neste serie som jeg begynner på, så skal jeg prøve å kjøre et facecam. Hvis dere har lyst til det. Skal vi se, inn og reparere. Her er en Renault. Nå har jeg faktisk ikke sjekket avstemningen, hva som leder der og sånn. Inn på jpjp.com
Så kan dere stemme på hva dere vil, hva bil jeg skal kjøpe neste gang. Sånn, rekvisitter, skal du se. Ja, vi kan bygge på den her, ja. Hvis du vil. Beste motoren har vi. Beste girkasse har vi. Ja, så da er det egentlig bare chassiset som gjenstår, sånn sett. Ja, vi vil avbryte den ordren. Sånn. Da har vi i hvert fall fått reparert. Og jeg lurer på om jeg bare skal... Nei, vi kan kjøre litt til, så kan jeg sove på en bensinstasjon. Bare komme oss ut av Oslo nå. Det er lettere sagt enn gjort, ikke? Skal vi prøve å ikke krasje med en gang vi kjører ut her. Oh, come on. Skal det komme sånn 40.000 biler nå? Da kjører vi. Da kommer en der, men han får pokker hele bremsen ned, altså. Ja, det er bra. Da skal vi bare rett ned på motorveien igjen. Yes. Through the roundabout. Oh, come on. Come on, come on, come on. Yes. Ingen skilt å krasje i, det er godt. Skal vi ned her. Her er grønt lys. La det være grønt litt lenger. Oh. Så må vi bare klare svingen her. Sånn, ja. Da er vi på vei mot Finland igjen. Og Finland har jo vi ikke vært før. Så det blir jo litt spennende. Rødt lys her. Jagg. Men artig nok så har vi bare krasjet i et skilt i dag. Bank i bordet. Vi har ikke fått noen overtredelser på rødt lys heller enda. Så sånn sett har det vel vært den beste episoden hittil i serien sikkert. Men ja, vi får se hvor lenge det var det. Så nå har vi 24 timer og 9 minutter igjen til Finland. Nå tør ikke jeg å uttale navnet på plassen vi skal til en gang. Bare sånn at dere vet det. Ja, bort til Finland. Bort til denne J-plassen. Jeg kan heller si det. Se meg nå. Jeg har ikke krasjet enda. Neida. Skal bare kjøre i grøfta og... Nei, det gikk bra da. Jeg tror ikke vi skadet lasta vår en gang. Håper jeg. Nei, det står bra til med den. Så... Enda så ser det bra ut. Skal vi se... Göteborg. Vi vil ikke komme til Sverige enda. Nei, nå begynte jeg pinene å lure. Grensen går der, ja. Skal bort til Karlstad. Nei, jeg er jo 80-zone, så det er jo ganske tydelig at vi er i Norge fortsatt. Så jeg tror vi kjører til... den bensinstasjonen der, før vi krysser inn i Sverige. Og så søver vi der, tror jeg. Så er det forbi den bomstasjonen nede her. Han kjørte faktisk ganske bra på han foran meg her, altså.
Skal han ha? Og så kom det kryss. Han skal beint fram han. Yes, da slipper vi han i hvert fall. Så jeg er litt imponert over meg selv hvor fint jeg har kjørt i denne episoden. Nå måtte jo jeg kjøre ganske fint ifra Geilo til Oslo i hvert fall, for det var jo ganske krongelete vei. Men jeg krasjet i det skiltet. Det gjorde jeg. Så den skal jeg ha. Jeg skal ikke snakke meg vekk ifra den. Bomstasjon 12 plasser. Yes. Da skal vi komme oss inn der. Få betalt litt peng til staten. Staten. Da brukte jeg faktisk motorbremsen litt. Første gangen, tror jeg. Kom an. Nei, ja. 4 euro. Det er ikke masse det. 8 per euro, cirka. 32 kroner. Så da skal vi til høyre. Skal han til... Ja, han skal til Oslo. Den er grei. Åh, du, din snik. Sånn. Skal vi ned på den med siste stasjonen vi. Få parkert og sove. Skal vi ta og se. Det kan jo være at det er noen av disse rare folkene mine er på vei inn etter at vi har sovet litt. Hvis ikke, skal vi i hvert fall sjekke hvor tid det kommer. For vi skal ta en ferge fra Sverige til Finland. Så der får vi i hvert fall litt søvn. Så det er jo bra. Så da søver vi samtidig som vi... Ja, da kjører vi inn her da, så parkerer vi... Nei, hva er det her borte? Er det grensa det? Det er grensa. Vi stikk til grensehandelen, skal jeg si. Grenseovergangen. Så søver vi der i stedet for. Seriøst, hvor kan jeg kjøre inn da? Må jeg kunne kjøre inn en plass og sove. Åh, det var tungvint. Spørsmålet om jeg husker å snu neste gang. Vi skal ta og snu. Hæ? Får ikke jeg kjørt videre bort gjennom her? Ok, vi stopper her. Og hviler. Det var et eller annet. Det var lånet som ble betalt. Ingen av gutta kom seg inn i mål, skulle jeg til å si. Skal vi se. Klarer vi å snu her nå, da? Sånn. Nå er det opp... Ja. Det var ikke det smarteste, det her. Nå skal jeg bare prøve å komme meg inn på... Rett her. Kom an. Seriøst. Ja. Hvor gir jeg? Kom an, kom an, kom an, kom an, kom an, kom an. Gi på. Gi på.
Sånn. Da er vi klart til å kjøre. Da er vi i Sverige. Så da skal vi avslutte episode her, tenker jeg. Vi stopper her, kommer folk seg forbi. Nei, ikke helt den. Vi skal kjøre litt lenger. Sånn. Sånn. Da skal vi være grei der. Stopper her. Så skal vi sjekke litt hvordan det ligger med firmaet vårt her. Sjåføroversikt. Simone, hun er inne om 5 timer. Alina 37 timer. Daniel 42 timer, ja. Og Simon er 1 time. Det blir jo spennende å se hva han får til. Men ja. Så det ligger jo egentlig ganske greit han. Kanskje denne skal gjøre lastby for han lokal. Han bøg, det er jo min sin, så her ligger vi jo godt over 100%, det er jo bra. Her nærmere seg det, jeg ligger på 55%. Det er jo ganske greit faktisk. Her ligger jeg jo på 3%, så det er ikke helt bra. Men, men. Så, da vil jeg faktisk bare si tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Og, abonner på kanalen hvis dere ikke har gjort det. Det setter jeg veldig stor pris på. Og, ikke minst hvis jeg får en like med dere, så setter jeg også pris på det. Selvfølgelig hvis dere ikke likte episoden, så, ja, kan dere kjøre en ikke liker også. Men jeg kunne gjerne tenkt meg en kommentar på hva eventuelt er privatmelding. På hva dere synes jeg kunne gjort bedre. Så, ja. Dere får ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!